Ja, ja, da har vi levert juleaviser vi. Ja da, det har vi. Det blir 36 sider det på torsdagen. Det blir saker. Vi har stått på skikkelig, og vil jo benytte anledningen til å takke Magnus og Heidi, for vi har utført jobb og leserang. Bare glede oss til torsdagen. Da kommer juleaviser i posten. Men det vi skal gjøre, det å trekke. Og vi spurte i går om... Ja, vi spurte om hvordan internasjonal Melodi Grand Prix-vinner som har vært med Smøla Jannisar som gjesteartist. Det var hun Bettan, ja. Det var det. Elisabeth Andreasen Andreasson, eller Bettan som det heter da. Det var mest av alle som tippet rett. Det var noe slengere som altså, sagt noe annet, men det er lov å... Det er lov å ta noen sjanser her i livet, og det gjorde de når de ikke sa Bettan, men det er ikke mye trekninger. Ja. Vi trekker, og det vil si vi har trekk. Og vi trekker nummer 59. Nummer 59 er vunnet, og da sjekker vi lista vår her, og nummer 59... Det er jo 59, ja, det er jo Irene Brevik! Hun Irene Brevik på Kopen, på Hopen her, som har vunnet. Fantastisk, Irene! Du en god representant for lokalt næringsliv. Og hva du vinner, Rene? Ja, det skal jeg fortelle. Du vinner produkt fra Nauste for 400 kroner. Kjøp deg Torresalt eller hva det noe de har bort på. Det en fantastisk bedrift bort på Nauste. De har så veldig mye rart. Folket, dit må de ta dere en tur. Hva har de manglet i julegave? Kjøp deg på Nauste. De står overalt nå når jula en Øyvind og Kose, så bruk Nauste. Flott lokal bedrift, internasjonalt kjent faktisk er jo. Ja, men vi er klar for en ny luk. Det er ikke lenge til jul. Det er solsnudag og greier, det er den 21. Luke 21. Og der spør vi, hva var det de tre vise menn har med som Gobbo og Talikk-gutten som var født? Var det gull, sølv og bronsje, eller var det noe annet? Det kan de spekulere på. Klikk dere inn på nrk.no. Og være med på Nordvestnytt sin julekalender. Lykke til!